Du ler at hele flokkens råben og mener her kan kreftene bespares. Det er for silde. Marken må forsvares og rusten gnides av de gode våpen. Det er ikke i disse plumpe rop fra tølpere som fedrelandets stemme skal åpenbares, eller i trivielle råheter av hopen. Selvfølgelig må det dannede publikum ta sitt ansvar for den nasjonale utviklingen i vårt land. Det er ikke bønder og en overbegeistret poet som skal føre oss fremad. De har så rett, velhaven. Og jeg lykkeønsker dem til deres dikt og deres kamp mot Wergeland. Takk. I fjellet bor vår kunst og poesi. Den hviler der ennå, i landets bringe. Der har den vist oss glimten av sin vinge. I dalens sagn, i dalens melodi. Men for det unge, nylig vakte folk, den trenger til en leder, til en tolk. Der i naturens hårdeste forstening har fattet denne himmelbårne gnist. Der klarer seg og hever seg til sist. Og gi formene en åndig mening. Er det sant at Velhaven gjør kur til deg? Da løp nå. Kom igjen, gi meg det. Gip. Din beiler er mer håndmodig enn kråken med påfuglfjær i hatten. Blir han angrepet, så kryper han ganske stille inn i seg selv som en skilpadde og i solskinnsvær. Ja, så strekker han sin overordentlig lange giraffenhals ut av skallet. Han vil naske i de laubar som jeg har fått på mitt hode. Men deg skal han aldri få. Henrik, hva er det du gjør? Henrik er grusom! Jeg forstår ikke at han kan være så kald og skrive slik ond! Hun har ødelagt min polemikk mot Velhaven. Nå tar vi det alle med ro. Ta det med ro, Henrik. Så, så. Altså, Velhaven har anlegg for pene vers. Camilla, han er en estetikkel. Han er flink i sensilørarbeidet. Poetisk pusleri. Som tar uendelig lang tid. Men han skal ikke fortelle geniet hvorledes han skal dikte.